Kjære ordførere, stortingspolitiker som kanskje ikke har kommet enda, men vår egen Lise er her. Lokalpolitikere fra 11 kommuner, tror jeg, når vi telte opp sist. Golfpresident og leder av Særforbundets fellesforbund. Helsedirektoratet, Gjensidigestiftelsen, Kongsberg videregående og mange spennende klubber og mange, mange mennesker som er samlet her i dag. Det er så en glede å ønske velkommen til ordfører Tore Opdahl Hansen fra Drammen kommune. Du skal fortelle om hvorfor Drammen ble årets frivillighetskommune. Det stod i Drammens Tidende at dere fikk frivillighetsprisen for å ha en tydelig plattform for samarbeid mellom kommune og frivillighet. Vi er spent på å høre. Tore Opdahl Hansen, vær så god. Vi har et felles mål, og det er at så mange barn og unge som mulig skal få oppleve mestring og gode aktivitetsopplevelser. Og ikke minst, som vi også er opptatt av i Drammen, dette med aktivitet. Og da er det viktig at vi har et godt samarbeid med dere, og det kommer vi også tilbake igjen til. Men det er en lang, lang rekke områder som vi samarbeider med idretten på, og det er viktig. Bare tok fram Åsiden som et eksempel, og det kunne vært flere, for vi samarbeider godt med alle. Og det er utrolig hva en sånn Danmarkstur gjør, ikke sant? Idrettsforeningen i Drammen og rektorene på skolene tok en tur på ferja sammen, ikke sant? Det kaller jeg å utvikle et samarbeid, eller det er i hvert fall et godt grunnlag for å utvikle et samarbeid i Tippeligaen. 5 minutter igjen, Dore. Så Drammen kommune har som hovedmål at vi skal ha et konstruktivt, produktivt og lite byråkratisk samarbeid med frivillig sektor. Det tror vi gir gode resultater, og dette her har vi for å gjøre tilgjengeligheten mer tilgjengelig, for å gjøre frivilligheten mer tilgjengelig, så har vi da laget også vår egen portal. Ta skole som et annet eksempel. Vi har jo en time fysisk aktivitet hver eneste dag i våre skoler, og for å få kvalitet på det arbeidet så har vi rett og slett fått en avtale med mange idrettslag som hjelper oss til å få bedre kvalitet på det arbeidet som vi da gjør i skolen. Så idrettslagene og skolene, ja, de går hånd i hånd. Samarbeidet funker på den måte at jeg drar rundt på skolene, holder fysisk aktivitet med barna, og med hjelp fra ungdomsskolen så får jeg med meg elever ut som da har valgfaget fysisk aktivitet og helse, hvor målet der da er at de får et kursbevis på at de blir gode aktivitetsledere. Og da kan vi igjen kanskje, forhåpentligvis, få dem inn i idretten, kanskje som trenere, hjelpere, når det trengs. Jeg synes det er absolutt et positivt tiltak. Vi må få til å vise oss mer ut på skolene der hvor barna er, og ikke bare se dem kanskje de få timene vi gjør når vi først har trening, men at vi er med dem også som en ressurs i skolehverdagen. Men det er veldig viktig å gå inn i det arbeidet med frivilligheten, med det formål å benytte seg av den kraft som det frivillige arbeidet er, og se om man kan få til noe sammen. Sånn at det blir positivt både for frivilligheten og kommunen. Det er det veldig viktig å få fram. Og politikerne i Drammen klarte da i 2014 å samle seg med et politisk vedtak for daglig fysisk aktivitet. Et av kjernebegrepene i strategien er jo Friskus, det fysisk aktive bysamfunnet med vekt på folkehelse og helseteknologi. Og det å forankre en sånn satsing i politisk planverk tror jeg er helt avgjørende for å få det til. Det politiske vedtaket, det lyder: alle elever får tilbud om 60 minutters fysisk aktivitet hver dag fra skoleåret 2015-2014. Tilbudet skal være læringsstimulerende,
integrert i faget og gjennomføres innenfor ordinær timeramme. Vi begynte allerede 1. november 2014, men med fullskala innføring da fra 2015-2016. Aktivitetene som barna tilbys, de skal være varierte, utvikle grunnleggende motoriske ferdigheter, stimulere til mestring, glede og læring på tvers av fag og fagområder, og de skal være tilpasset alle barn. For når vi snakker om barnehage og skole, så har vi jo den unike muligheten at vi kan nå alle. Men da må vi også være obs på og kunne tilpasse til alle som er der. Det vi har gjort da, det er at vi har tatt tak i tiltak i fysisk aktivitet på mellomtrinnet. Det er én time. Og her får vi jo masse flott hjelp av idretten i Drammen. Den modellen som ordfører nevnte på Åsia, Espen som vi så, han er inne og lærer opp ungdomsskoleelever. Det samme er Joakim. Dette sprer seg. Det de gjør er at de lærer opp ungdomsskoleelever sånn at de er ute og gjennomfører økta med elevene. Og de kompetente voksenpersonene fra idretten, de er med på å sikre kvaliteten, og de er flinke til å fange opp de som vi av og til mister i aktiviteten. Så tiltak i fysisk aktivitet er en viktig bestanddel, og så er det sånn at vi fyller de to eller tre siste timene med det vi kaller fysisk aktiv læring som metode i fag. Vi bruker altså fysisk aktivitet som et pedagogisk virkemiddel. Vi tenker at det å lære seg klokka, det kan vi gjøre hver så godt gjennom fysisk aktivitet som ved hjelp av et ark. Jeg tror jo enda bedre. Større læringsutbytte ved fysisk aktivitet. Da må vi lære pedagogene til å spørre seg selv det spørsmålet. Vil barna lære mer og bedre gjennom fysisk aktivitet når de skal lære akkurat dette? Og er svaret ja, så er det tommel opp. Ok, det er Drammensmodellen. Men så vi veldig tidlig at denne retningen, eller denne satsingen, den tok to retninger. Det ene, det var den fysisk aktive læringen basert på de erfaringene vi gjorde oss i skolene, nemlig det å forsterke barn og unges totale læringsutbytte og lære djupt og vare gjennom fysisk aktivitet. Men det andre var det flotte samarbeidet vi så at var i ferd med å falle på plass med frivilligheten. Og det var basert både på skolenes og frivillighetens erfaringer. Vi hadde en unik mulighet som vi ønsket å utnytte til noe mer. Og da lagde vi en ny kvalitetsplan, Læringsløp Drammen. Et læringsløp der hvert enkelt barn oppfyller sitt fulle faglige potensial og blir et trygt, aktivt og selvstendig menneske. Og her inkluderer vi barnehagene også. Så nå gjelder det ikke bare skolene, nå gjelder det også den fysiske aktiviteten i barnehage. De er aktive, men de skal være det på en sånn måte at hele tiden går fremover med den fysiske utviklingen. Det må være god kvalitet. Denne planen er veldig ambisiøs. Vi vil ha høye ambisjoner på barnas vegne, og vi har en egen ambisjon som går på det å bygge kapasitet sammen med andre. Det skal jeg komme tilbake til. I kvalitetsmodellen vår så vil jeg trekke fram to ting. Barna trenger en kjernekompetanse bestående av språk, matematikk og sosial-emosjonell kompetanse, men for fremtiden så trenger de noen kompetanser mer enn andre, og der har vi lagt inn fysisk aktiv læring. Så i vår hovedmodell er fysisk aktiv læring en av tre viktige fremtidskompetanser. Et annet område som vi berører i barn og unges kompetansegrunnmur, det er livsmestring. For vi tror at vi sammen med idretten kan skape trygge, aktive lokalsamfunn der de føler at de er en del av flokken og der de føler tilhørighet i et fellesskap. Så det å gi de livsmestringskompetanse, det er vi også sammen om. Og da skjønner vi at det her kan vi ikke nå best alene, men sammen med gode krefter lokalt. Og da vil jeg komme litt inn på hva vi har skrivet om det. Jo, vi har sagt at et lokalsamfunn representert ved barnehage eller skole og frivillighet
som innretter seg mot felles mål, har gode sjanser for å lykkes. Så vi går sammen om det samfunnsansvaret vi har. Og gjennom de siste årene av samarbeid så har vi sett at idrett og skole får til aktive og glade barn med sosial, solid tilhørighet, innenforskap og talentutvikling som vår felles målsetting. De skal få realisere potensialet sitt hos oss. Og gjennom å bygge på lokal kompetanse og organisasjonsliv, så kan vi skape samarbeidsmodeller som er bærekraftige for begge parter. Og da har vi dratt på i samme båt. To ganger har vi vært på seminar på Danskebåten. Skolene, barnehagene, aktivitetsskolen og skolefritidsordningen for å få til aktiv hele livet. Innretting mot samme mål, glade, aktive barn og unge med sosial tilhørighet, innenforskap og utvikling av potensial, det å være en del av flokken. Her ser vi gjengen på tur det ene året, og da inngikk vi, som ordføreren sa, 16 intensjonsavtaler om samarbeid, og det har blitt veldig mange permanente avtaler. Så har vi av Ungdom for Ungdom, Konnerud bydel. Flott å lese om hvordan man gjør det på hjemmesiden til Konnerud IL. Og det er moro å se på utviklingen på trivsel på Svensedammen skole, som er del av det. I 2012-2013 så hadde de bare 25% av elevene som trivdes og var motivert. Alt for mange var på en negativ boble her nede. I 2015-2016 så var det totale tallet for Svensedammen 56%. Nå er det i ferd med å bli enda høyere, og hvis vi isolerer de trinna som har vært med i ordningen, så er de oppe på over 70% som trives og er motivert for læring. Det er fantastiske resultater. Aktiv på Åsia. Et samarbeid som gir aktive barn og ungdom, der Åsia skole, Aronsløkka skole, Kjøstrud skole, Åsia IF. Åsia, hørte jeg sa det? Lavterskeltilbud, FYSAK-koordinator som vi så i filmen, og det med lederrekruttering. Ikke sant? Ungdomsskoleelever som blir sertifiserte aktivitetsledere, en ressurs for oss i fremtiden. 2-3 minutter. Og nå ser vi konturene av det vi virkelig ønsker å drømme om for fremtiden, nemlig aktive lokalsamfunn. Idretten vil prioritere å følge opp at Stortinget, og nå er vi liksom på toppen både i idrett og i samfunnsliv, Stortinget må vedta at alle elever skal ha en time fysisk aktivitet om dagen, tilrettelagt eller ledet av kompetent personell. Og så sier idretten om seg selv at idretten må oppnå aksept for sin kompetanse og potensial som tilrettelegger av fysisk aktivitet for helse og trivsel, herunder offentlig finansiering av idrettens folkehelsetiltak, og da er vi på alle nivåer, nasjonalt, regionalt og lokalt. Og så hjelper ikke bare å vedta et sånt punkt det på et idrettsting. Vi må jo bevise at det er mer enn tomme ord. Og det synes jeg på en måte vi allerede har sett en del gode eksempler på, at det klarer vi. Drammen, første storby i landet, innfører daglig fysisk aktivitet. Og det var en viktig milepæl i aktive lokalsamfunn. Viktig milepæl for idretten, og jeg synes at Stortinget skal kaste et langt, langt blikk til Drammen. Jeg synes regjeringen også skal gjøre det, og det kommer vel til å skje på. Vi er jo helt avhengig av idrettslag og klubber og foreninger som klarer å få omsatt pengene våre til noe fornuftig. Man skal kanskje tro at det er lett å dele ut penger. Det er ikke. For det er klart, for stiftelsen så er det viktig at disse pengene fører til at Norge blir tryggere, sunnere og mer aktivt. Og derfor er det litt sånn gledelig når man ser på statistikken om hva vi har gitt til Buskerud de siste to årene, så har vi gitt litt over 13 millioner kroner. Av de så er det 9 millioner som har gått til idretten, til idrettslag og foreninger. Og det er bra. Det synes jeg dere kan takke. Og det er en grunn til det. Det er fordi at idretten og idrettslagene og Buskerud idrettskrets har vist at de har en gjennomføringsevne som er helt unik. De har godt funderte prosjekter som skaper mestring, som skaper aktivitet og som skaper inkludering. Og det er viktige verdier, det er det som på en måte binder oss sammen som samfunn.
Så man kan se lokale anleggsvalen, vi støtter eksempelbyggerier innenfor idrett, kultur og fritidsliv. Vi utvikler nyskapende prosjekter og rådgiver i utviklings- og planleggings- og byggeprosjekter. Så innsamler vi og skaper og formidler viten. Og den vitensdelen den er enormt viktig. Jeg tror vi gir 80 millioner om året. Det er ingenting. Så den viten vi sitter inne med, den har mye mer verdi enn selve pengene. Og det viktigste, det er grunnverdiene våre. Vi bygger på arkitektur av høy standard, det er nyskapende. Det skal være lokalt engasjement. Baseres på frivillig arbeid. Av flere brukergrupper som på demokratisk vis har innflytelse både på byggeriet og på driften etterpå. Og skal vi sikre mangfoldighet, og skal det selvfølgelig stå til rådighet for fellesskapet. Og med bakgrunn i de 1000 prosjektene vi har vært med i, og all den forskningen og viten vi sitter inne med, så må vi si at gode idrettsanlegg, de kan og skal sikre mangfoldighet, skape rammer for sosialt samvær, det er noe av det viktigste. Ha høy tilgjengelighet, det skal være lett å komme og bruke dem. Det gjør man med chipsystemet kanskje, så når det er låst sent søndag aften, så har du et chip, så du kan komme inn og låse deg inn. Være inkluderende, være kvalitet, altså ikke det der fabrikslokale som man så med atletikk, den indørs atletikkanlegget der. Men være innbydende, akkurat som man kan si de fleste kjøpesentrene har knekket den koden der og lager områder som det er, man har lyst til å være. Og skal det være multifunksjonelle, så man ikke kun har én aktivitetsmulighet, men flere aktivitetsmuligheter. Og det er selvfølgelig viktig at man ikke lager det alt for multifunksjonelt, for det er ikke brukbart til noe som helst, men arbeide med flerfunksjonalitet. Og så selvfølgelig tilpasset lokale behov og få med seg de lokale brukerne. Alle de vi så tidligere der, få med seg dem, er sentralt for å få gode idrettssentre. Et annet eksempel fra Aarhus. Og det som er interessant her, det er hvordan kan vi bygge så vi, hva skal man si, introduserer idrettsgrener til folk som ikke er aktive. Her har vi da fokus på barn. Et ferdig, dedikert rom som er aptert fullstendig med bevegelsesmuligheter som alle sammen understøtter idrettsaktiviteter og motoriske ferdigheter senere. Et av de kanskje de viktigste anbefalingene fra denne rapporten her er jo en mange måter en gjenganger, men ikke desto mindre viktig av den grunn. 60 minutter fysisk aktivitet hver dag i barne- og ungdomsskolen, gjennomført av kvalifiserte lærere. Vi satte en målsetning om at dette skal være implementert innen 2020. Men det finnes mange som er rede til å rulles ut. Vi vet jo at her i Drammen så gjøres det en god jobb på dette området her. Så dette er en oppfordring egentlig om bare å sette i gang. Men det langsiktige målet er å få dette gjort, gjennomført av godt kvalifiserte lærere innen 2020. Når lyst og mestring og frihet går hånd i hånd, så skjer det noe magisk. Og det er når disse da, positive følelsene får prege barn og unges møte med idretten, så preger det dem resten av livet. Og det setter noen standarder, og det gir dem en god grunnmur å bygge livene sine videre på. Og det er derfor jeg mener at det er så viktig at vi fortsetter å bevilge mye penger til norsk idrett, fordi det gir oss så mye tilbake, og vi ser, sånn som også Magnus var inne på i sitt innlegg, at det gir oss veldig store samfunnseffekter. Ikke mye det fellesskapet som skapes på tvers av generasjoner og på kryss og tvers i et lokalsamfunn. Det er bra på folkehelsa. Dere vet hvor mye det betyr, også dere som politiske ledere rundt om i kommunen, at det er mye sparte penger i å investere, at folk får lov til å drive med fysisk aktivitet. Joakim, som sitter der for Konre, som egentlig er ansatt av skolene gjennom å drive av ungdom for ungdom-prosjektet på Konre, ansatt i Konre idrettslag.
Men når han på åpen hall på lørdagskveldene i Kongerudhallen, når han stiller opp nede på fotballbanen for å se en fotballkamp, da han plutselig det fjeset du ser både i skolegården og på idrettsarena. Det han gjennom den han er brubyggeren, som gjør at de barna ser igjen den samme personen som de har et positivt forhold til på skolen. Han ser igjen på fritida, og motsatt. Du er sammen med han samme fyren og har det moro lørdagskvelden i åpen hall, som han du ser på skolen. Og jeg tror akkurat det her da, ved å skape sånne positive tillitspersoner som er på den brua mellom idretten og skolen, som ikke er bare skole eller bare idrett, men som er på den brua, da er det lettere å hjelpe de over idretten som kanskje ikke hadde kommet ut av seg selv. De som ikke blir leidet av mamma og pappa. De som kanskje trenger å bli pushet litt inn der. Når Christian i Konnerud driver med allidrett for ungdom, eller Drammen Ballklubb driver med kameratgården, der man prøver å fiske tak i de som ikke er så aktive i de tradisjonelle idrettene. Da tror jeg den brubyggeren er alfa og omega. Det å kjenne den personen fra før, vite hvem han er, vite at det er trygt. Og det å kunne bruke ressurser på brubyggerne, bruke ressurser på de personene som kan hjelpe fra skole til idrett, og som også kan kjenne igjen kanskje de litt urolige uromomentene i klasserommet, som er veldig aktive på idrettsbanen, som også kan være en person som dem kjenner igjen da inn i skolen. Og der kommer han personen som jeg synes er dritkul når jeg er i idrettslaget, og nå er han på skolen også, og da var plutselig ikke alle lærerne så kjipe lenger, da var det kanskje ordentlig å være på skolen allikevel. Så skaper man en positiv identitet da. Der er kult å være på skole, der er kult å være i idrett, og jeg tror det vil føre til at folk gidder å fortsette med idrett gjennom hele livet sitt. Dere har vist at det også går an å samarbeide utover de vanlige linjene, skole, kommune, idrett og ikke minst idrettslagene sammen. Hvor mye har vi ikke holdt på i idretten å drive og nappe disse utøverne fra hverandre? Her snakket dere om hvordan dere kunne løse ting sammen. Og det er gjennom samarbeid som vi blir bedre. Konferansen har hatt lite problemorientering. Den har vært løsningsorientert. Tusen takk for god inspirasjon.